Man snakker om at innføringen av de digitale hjelpemidler i helseomsorgen er på noe å fjerne den menneskelige dimensjonen. Men her er det for meg helt motsatt. Digital oppfølging, det har betydd trygghet, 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 trygghet. Enorm trygghet. Før jeg begynte med digital oppfølging, så kjente jeg jo ganske sterkt på engstelsen. Hva kommer til å skje nå? Kommer det feber? Hvor lenge skal jeg ha det før jeg skal ta kontakt med fastlegen? Nå i sommer så har vi jo planer om denne Interrail-turen til Italia. Og jeg kunne aldri tatt den turen uten å ha hatt digital oppfølging. Det er helt sikkert, for det ville vært for risikabelt for meg. Egenbehandlingsplanen, den er slik at når jeg gjør disse målingene, så skal det legges inn på denne nettstedet. Så kommer det da svaret som da sier om jeg er i grønn, gul eller rød zone. Er jeg i grønn zone, så bør jeg ikke gjøre noe som helst. Er jeg i gul zone, så kan jeg lese i egenbehandlingsplanen hva jeg bør gjøre. Egenbehandlingsplanen, den er på en måte den sikkerheten jeg har. Hvis det skulle være mye stress på sykehuset av en eller annen grunn, så har jeg muligheten til å vurdere det selv. Digital oppfølging er også en oppfølging av personer i den andre enden. Det er ikke roboter som sitter her. Du trenger ikke være noen IT-ekspert for å gå inn på dette her. Det er veldig enkelt. Du har en så nær og fin oppfølging som du aldri har hatt før. Du oppnår en trygghet i den daglige livet ditt. Så er det mye mer personlig oppfølging enn jeg noen gang i mitt liv har opplevd for helsevesenet. Her er det snakk om en digital løsning som gir direkte, konkrete effekter for pasienten som du ellers aldri ville kunne fått. Og den der, den er det bare å juble for.